Hallo, folkens. Det er jo konspirasjonspodden her, da. Ja. Si hallo, Fredrik. Hallo. Vi skal jo på poddfestivalen I Bergen. Mm. 30. august. Ja. Og der... Vi ikke den eneste podcasten, for dette jo I Grieghallen. Ja. Det jo en stor hall, hvor Grieg var... Og det jo Grieg som har bygd den hallen selv med sine egne bjønnenever. Ja, og det jo plass til veldig mange mennesker. Mm. Og da det jo gøy at vi jo der sammen med topp tre, med ja. Mats Hansen og Erik og Chris. Og, Erik Solbakken? Ja, og så Tusvik og Tønne. Vi har rett og slett, eller ikke vi da, det har blitt hentet inn forsterkninger. Ja. For det trengs, for vi selger ikke ut Grieghallen alene. Nei. Så ærlig må vi være. Tusvik og Tønne gjør nok det, så de, ja. De lurer liksom, hvorfor vi der? Her? De to ingen vet hvem Ja, og topp tre lurer nok alle på hvorfor der, men de jo veldig hyggelige. Det jo en spillemannsprisvinner og... En vinner. En vinner. Ja. En vinner, rett og slett, bare, ja. Og oss da. Og oss. Ja. Så vi der, så vi gleder oss veldig, så gå inn på podfestivalen.com, ordne billetter der, eller kanskje det billetter under denne videoen her, link til det. Vi kommer garantert til å reklamere for det I tiden som kommer, men vi gleder oss da veldig til, til podfestivalen. Det flere ting vi skal huske på da? Heia Brann selvfølgelig, det jo... Heia Brann, blod tjukkere enn vann. Ja, og gullet skal hjem. Gullet skal en eller annen plass. Ja. Det skal det. Skal hjem til noen. Gullet skal en plass, men du skal ligge I gallen.